Velkommen. Vi skal i denne filmen se på en trigonometrisk funksjon som en modell. Og det vi skal gjøre her er at vi tenker oss at vi gjør en del temperaturmålinger i løpet av et døgn. Vi lar x være antall timer etter midnatt, og så gjør vi noen temperaturmålinger. X lik 0, det vil si at vi måler temperaturen på, akkurat på midnatt, og vi måler klokka 1, vi måler klokka 4 på morgenen, klokka 7, klokka 9, klokka 10, 12, 13, klokka 15, altså klokka 3 på ettermiddagen, 17, 20, 22 og 24, altså 24 timer, nøyaktig ett døgn etter den første målingen. Og temperaturen vi måler da, temperatur i grader Celsius på disse tidspunktene, det er da 19 grader på den første målingen, 17, 15, 17, 19, 21, så blir det varmere utover dagen, 25 grader, 26 grader og faktisk helt opp i 27 grader klokka 3, så begynner det å falle litt utover ettermiddagen. 26 grader, 24 grader klokka 8 på kvelden, 22 og midnatt så er det nede i 18 grader. Dette her er målte verdier, og det vi skal gjøre nå er å ta en regresjon. Vi skal finne en funksjon som passer best mulig til disse målte dataene. Og igjen så bruker vi GeoGebra, og vi taster inn x-verdiene i den første kolonna. 0, 1, 4, 7, 9, 10, 12, 13, 15, 17, 20, 22 og 24. Dette er da antall timer etter midnatt, og så skal vi da for hver verdi taste inn den målte temperaturen. 19 grader, 17 grader, 15, 17, 19, 21, 25, 26, 27, 26, 24, 22 og 18. Så her har vi alle målepunktene våre. Og det vi skal gjøre nå er jo også plassere de inn i koordinatsystemet her, og da gjør vi det ved å merke alle måledataene, hele tabellen, høyreklikke, lag, liste med punkter. Da kan vi fjerne regnearket, og da ser vi her nå at vi har fått punktene inn i koordinatsystemet. Vi skal bare spre det litt lenger utover. Og vi kan nå gjøre en regresjon. Så vi skal nå prøve å finne den funksjonen som passer best til disse punktene. Vi kan jo ta og lage en regsin, altså det er den sinusfunksjonen som passer best til disse her. Og liste 1, som vi kjenner fra tidligere, kan vi ta og gjøre denne her blå. Slik, og litt tykkere, sånn. Så denne blå funksjonen her, det er da den sinusfunksjonen som passer best til de målte dataene. Da ser vi at den er på formen, den generelle formen. Amplituden er 6, så har vi sinus, k ganget med x, minus faseforskyvninga, pluss da likevekstlinja, her sånn. Vi kan jo prøve å ta en annen regresjon her også, reg polynom, altså finne det polynomet som passer best til denne funksjonen. Liste 1, og da kan vi ta tredjegradspolynomet, det er tredjegradspolynomet som passer best her sånn. Og da ser vi at den sorte her også passer jo ganske bra, men i dette tilfellet så er sinusfunksjonen en bedre tilnærming enn et polynom.
Da ser vi, vi har 3-gradspolydom, som vil da tilsvare den sorte kurva her sånn. Og igjen så har vi hentet inn målte verdier, måledata, og så lager vi oss en matematisk modell, en kurvetilpasning til dette. Og da er jo mye av kunnskapen her ligger i å finne ut hvilken kurvetype, hvilken funksjonstype passer best her sånn. Fordi man kan jo egentlig tilpasse alle kurvetyper. Vi kan godt ta en, den beste rettelinja også. Den vil se slik ut, men den er jo ikke i nærheten å treffe så mange av punktene. Den blå passer jo mye bedre til de målte dataene våre, men den rette linja dere ser her, det er den beste rette linja som passer da.